Hei, jeg Anders Holmnes fra Team United Bakeries. Jeg skal nå vise hvordan man kommer seg over en hindring i løypa på to forskjellige måter. Man kan enten ta det i lavere hastighet og ta og løfte for- og bakhjul separat, eller skal man prøve å beholde farten og ta og lene seg bakover, løfte forhjulet, ta sats på bakhjulet og ta et såkalt bungee jump.